Petter Northug, sånn pulsen før sesongstart? Pulsen høy, men det jo alltid når han kommer opp hit på Beitostølen, så det blir artig å gå skirenn igjen, og det jo litt spennende dagen før første skirenn. Det blir litt artig å se på konkurrenter, masse folk I løpet, og litt tilbake til rutinene igjen. Store snakkelsen nå at du hintet om å legge opp. Fleip eller fakta? Nei, jeg sa vel det at det har vært en litt trøblet sommer og høst, sa jeg, at jeg håpet at jeg ikke gikk på noe når jeg kom I gang med treningen, at jeg ikke gikk på noen flere smeller nå utover vinteren, for da sa jeg vel at da vet jeg hvor lenge jeg orsker å holde med deg, så var det deres tolkning å vride dit da, men jeg håper jeg får gode svar, I hvert fall nå I løpet av en måneds tid med trening og konkurranse, at jeg kan klare å bygge opp en liten formtopp igjen på nyåret. Ligger du på store treningsmenyer nå? Nei, jeg kommer litt I gang etter sykdommen etter Valsenales, så har fått trent bra siste uka med en bra kropp, så da håper jeg nå å få noen konkurranser gjennom kjøringen, og at jeg kan tåle mer trening nå utover desember. Hvem det du ser at nervene ligger mest utenpå her oppe? Alle bortsett fra meg, da. Så det alltid, du ser det på mange at de nervøse, men klart det jo, for mange så det en viktig helg. For mange så det på en måte nå de får visst fram hva de har jobbet med gjennom hele sommeren og høsten, så man alltid litt ekstra spent før den første beitohelga. Noen får gode svar, noen får dårlige svar, og det vet vi ikke I morgen før løpet ferdig.